tenkte du I pausen på Senja I helga, Even? ja, det vet jeg ikke om du vil vite. Nei, jeg tenkte to ting, tror jeg. Ja. Og det sånn, litt sånn selvmotsigende, egentlig. Det første jeg tenkte var, for faen driver jeg med det her? Og det andre var at den kampen her kan vi faktisk vinne, selv om vi har kommet helt skjevt ut. Da. Så det var litt sånn todelt. Etter en lang busstur og lang flytur og lang alt mulig rart. Og så å gi bort mål sånn, da blir man frustrert og forbanna. Men samtidig så var det store muligheter. Så ja, det var de to tankene jeg hadde om hverandre. Og neste spørsmål jo, du har jo hørt Kjetil Rekdal si coaching I verdensklasse. Ja. Var det som snudde kampen? Så. Nei, jeg tror ikke det. Det var... Det klart, Sori kommer inn og gjør en god omgang og setter litt fart på oss. Og så det jo veldig sterkt at... Ja, vi ligger under 3-0 til pause og blir enige om å... Prøve å få maks ut av det her I andre omgang, og, sånn at vi kan ta med oss noe fra den turen. Da, og så får vi se hva vi får, men at I hvert fall ett mål kan... kan liksom shake dem og gi oss mer energi, gi oss mer energi. Og så det første som skjer at de går opp til 4-0. Ja. Så da det mange som sikkert vil ha boka under og sagt takk for I dag, og så taper vi og lar det være med det. Men da all ære til gutta som vi får 4-1 der I det 57. minuttet eller noe. Og derfra ut så tror alle at det fullt mulig. Og på 4-4 så skal vi... nesten avgjøre kampen. Så vi kunne fått alle, men skal være glad for et. Og nå på I helga så står et annet lag som vi også har sluppet inn 4 mål mot. Ja, på når vi slipper inn mål så slipper vi stort sett inn 4. Ja. Så, ellers så slipper vi ikke inn så mange. Men, nei, vi tappte jo 4... Hva ble det? 4-2 mot Frigg siste vi møtte dem. Og det var en litt sånn rar kamp. Vi følte at vi periodevis spilte veldig bra og dominerte kampen. Men klarte ikke å score 3-1 målet, og når de får 2-2 så... klapper vi sammen, for de får 3-2 rett etterpå. Så, ja, nei, det blir spennende. Jeg håper vi spiller bra fotball og ikke gir bort så enkle mål som sist. Da tror jeg det skal bli bra. Og det har vært en bra treningsuke også med gutta, boys? Ja, nå vi I gang med disse rekordkampene også, så det blir en litt sånn annen uke. Men jeg synes fokus bra, og vi bra med folk, og det konkurranse om plassene, og da får vi stort sett alltid gode uker. Nå har vi fortsatt 2 dager igjen, I dag og I morgen, så det ser bra ut. Det blir en litt spesiell kamp for vår nye spiss også, Johan Alex. ja, det siste han sa til meg var at han skulle juble hvis han skåret. han skulle juble? Så det var ikke noe sånn. Jeg tror det der sikkert litt rart å møte klubben han har spilt for, men sånn det jo da. Når de spiller på en hard kunstgressbane og kroppen hans setter mer pris på gress og... Når vi kunne tilby noe som han likte, så da ble det sånn.